Siri Fuglenberg, Anna Solberg og Åsa Aarøen er tre personer som til de grader lever opp til denne organisasjonens formål og til prisens formål. Livsvernprisen den deles ut, som vi har hørt, årlig til personer eller organisasjoner eller institusjoner som har bidratt til å verne om menneskeverdet og skape håp og livsmot hos mennesker i sårbare faser knyttet til livets begynnelse og slutt. Prisen deles altså ut til personer, institusjoner og organisasjoner som arbeider for menneskeverdet. Og det passer veldig bra for dem som får prisen i dag. Det er for det første tre kvinner som alle har båret frem og fått trisomibarn. Det er for det andre tre ressurssterke kvinner som har brukt ressursene sine på en veldig god måte til å tale trisomibarnas sak og til å tale andre trisomiforeldres sak, og som har tilbudt sin støtte, hjelp og veiledning til andre. Det er også tre kvinner som har hatt mot til å stå alene, mens de har kjempet mot fordommer og uvitenhet, og for livsrett, likeverd og livshjelp, og som har gjort en forskjell for dem som kommer etter. Menneskeverd ønsker å anerkjenne deres pågangsmot og uvurderlig innsats i en kamp som ofte kan kjennes ensom, og organisasjonen ønsker å stå sammen med dem i kampen for menneskeverdet til barn med disse trisomiene. Gratulerer med prisen, og lykke til videre med et viktig arbeid, og hjertelig velkommen opp på scenen. Kjære Stiftelsen Menneskeverd, det var en stor overraskelse da vi fikk beskjed om at vi var tildelt årets livsvernpris. Vi setter stor pris på denne støtteerklæringen som vi nå får, som cirka 6 år etter at vi alle tre var i gang. I dag vil vi, i tillegg til å takke, si noe om hva vi ønsker og drømmer om. På mange måter er det et modig valg dere gjør ved å gi oss prisen. For det vi snakker om, og de erfaringene vi har gjort oss, er et stort tabu. Det handler ikke om å være for eller imot abort, eller for eller imot dagens abortlovgivning. Det handler om hvordan du blir møtt når du som mor vil bære fram et barn som samfunnet ikke ønsker. Eller for å si det enda litt skarpere, hvordan deler av vårt helsevesen reagerer når man stiller spørsmål ved det eksisterende regimet, når man etterlyser alternativer, respekt og mer forskning. Eller om man i det hele tatt retter en sterk kritikk mot systemet. Da blir man gjerne møtt med taushet. Kjære Anna Solberg, Siri Fuglenberg og Åsta Aaren. Gratulerer med Livsvernprisen 2018. Det er tre mødre som alle valgte å bære fram barnet med trisomi 18. På tross av nesten motstand fra nesten alle hold. Og som etter sitt møte med helsevesenet, som ikke vil gi livreddende behandling på linje med andre barn, valgte å kjempe for likebehandling. Skal jeg bare si hva dere får? Dere får nå et diplom, og dere skal få blomster, men det er også et bilde som er selve prisen som står her nede, av Tom Erik Andersen, og som heter «I am important, I make a difference». Og det passer veldig bra for temaet. Gratulerer med prisen.